En merkelig skapning ute på sykkeltur. Dette dyret kjemperart. Det veldig, veldig merkelig. På den ene siden så det en gris. Her ser vi nesa til grisen, og forbeina og bakbeina, de har klover, og det har jo griser. Og grisen rosa, sånn som griser gjerne Så det dyret her, det rosa, huden rosa. Så det en gris. Men her har vi en mane, en blå, krøllete mane på hodet og langs halsen. Og så har den en hale, stor, krøllete, blå hale. Så dette dyret også en hest, ser det ut som. Så det en gris, og det en hest. Men her i panna, så her har vi hodet til grisen, hodet og nakken og ørene, og mellom ørene, så mellom disse to ørene, så har vi pannen. Og i panna så det et horn, et gult horn, festet i panna. Så dette verken en gris eller en hest. Det verken en gris eller en hest. Dette en enhjørning. Denne enhjørningen, den sitter på en sykkel. Dette en sykkel. Den gul. Så fargen gul. Forbena med disse klovene holder fast i håndtaket, styret på sykkelen. Her har vi sykkelstyret. Og bakbena, de på disse pedalene. Og rumpa på setet. Så enhjørningen sitter på sykkelsetet, holder fast i sykkelstyret og tråkker på pedalene. Så denne enhjørningen ute og sykler på en sykkel. Og sykkelen har to hjul, sånn som de gjerne har. Noen sykler har ett hjul, noen sykler har enda flere hjul. Det kommer litt an på, men stort sett de fleste syklene, de har to hjul. Og denne enhjørningen da ute og sykler. Enhjørningen går med briller. Her har den røde briller på seg. Og brillene, de har det der, den kroken som man pleier å bruke til å feste brillene på ørene. Men her så har vi øret til grisen, og kroken den ligger bare langs hodet under øret. Så nedenfor øret. Så den går med disse røde brillene, og så har den på seg klær. Den har på seg en rosa skjorte med hvite prikker, masse hvite prikker. Og så har den en gul krage. Så kragen den samme farge som sykkelen. Og så har den på seg en shorts. Den shortsen her, jeg tror det en shorts. Her det hull til begge beina. Så denne shortsen, den gul, men så har den så mange blomster på seg, et blomstermønster, så at man nesten ikke ser gulfargen. Så her har vi en rosa blomst, og en blå blomst. Her en gul blomst, noen hvite blomster. Noen av de rosa blomstene mørkerosa. Her ser vi mørkerosa, og noen lyserosa. Og så det masse grønne blader. Så shortsen har et blomstermønster, mens skjorta prikkete. Og så har shortsen et kjempestort hull bak på rumpa, sånn at halen får plass. Så her så kommer halen ut av et stort hull på rumpa på shortsen. Og så i munnen. Denne grisen går med tannregulering. Så denne grisen hadde skjeve tenner, og så har tannlegen limt på disse knottene på en på hver tann, og så tredd en streng gjennom de. Så denne grisen går med tannregulering, og det for at de skjeve tennene skal bli rettet opp.
Så det det. Og ja, det ikke gris selvfølgelig, det enhjørning. Så denne enhjørningen, den har på seg briller, den går med tannregulering, den har på seg skjorte og shorts, og den sitter på en sykkel, holder fast I sykkelstyret, og tråkker på pedalene, og den synger. Her ser vi at denne grisen har åpen munn, og det kommer musikk ut. Den synger. Så det ser ut som denne grisen har det veldig bra. Det en solskinnsdag. Det kjempefint vær. Det ikke helt skyfri himmel. Her det fire hvite skyer, men sola står midt på himmelen, det ser vi, fordi skyggen rett under denne enhjørningen. Så det en kjempefin sommerdag. Her går enhjørningen, går med sommerklær, og den på vei et eller annet sted som den gleder seg til å dra på. Kanskje den skal på stranda. Så det det. Vi har en enhjørning som hverken gris eller hest. Den går med briller og med tannregulering. Og den sykler og synger.